Nå begynner jeg å bli litt ikke så dreven på det lenger. Oh, shit, mann. Så er jeg virkelig mann? Ja, det gjorde jeg. Ok. Bra lys, bra meg, bra, bra, bra. Jesus back, Jesus back. Yes. Hei, jeg er tilbake. Jeg er tilbake. Hei. Hei. Hallo alle sammen, dette er... Hallo alle sammen, dette er Caroline, og nå kommer jeg endelig med en ny video. Det er veldig, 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 veldig på tide. Sikkert 4 måneder har gått. Alle kanaler har gått en vei, rett opp. Så har vi min. Jeg velger å gå en annen vei, og jeg går jo ned da. Jeg er tilbake, nå har jeg friår, jeg skal jobbe med YouTube, og jeg skal dra på backpacking, og det er ut av komfortzonen kommer tilbake. Så til spørsmålet som dere kanskje har lurt på, hvorfor har du vært borte? Det skal jeg svare på denne videoen her, det er en veldig morsom historie. Hvis dere synes det er litt ekkelt med rompehøl, anus og rektum, som jeg så fint har lært at det heter nå, så er det bare å... Kanskje komme seg ut av denne videoen her. Jeg kommer til å bli demonetized for det her, altså, den der rompehøl, det er det liksom... Litt sånn på kanten å si. Men det er jo det videoen skal handle om, så jeg kan ikke unngå å prate om det. Her kommer det som jeg vil si er den kleineste historien min. Det hele begynte 7. februar, og jeg skal legge meg. Og så begynner jeg å se at øynene mine liksom er litt sånn hovende, du vet, sånn øyekatar. Morgen etter, BAM! Jeg så jo ut som en innskrumpa drue. Det blir kanskje rosin. En rosin da. Jeg tenkte jo bare, ja, nå har jeg fått øyekatar. Helt rolig, helt greit. Men i tillegg så har jeg vært litt sånn forkjølet og sånn. Natt feber, så jeg tenkte at jeg skulle dra til legen bare for å sjekke meg. De tar en influensatest, og den var positiv, så jeg hadde det da. Tenkte vi at det bare kom til å gå over om en ukes tid, og så måtte jeg komme tilbake hvis det ble verre. Noe av det... Yes, det ble det. Så jeg lot det gå en uke, følte meg fortsatt like inn. Dritt, om jeg skal si det sånn. Jeg burde også fortelle at jeg har vært sliten veldig lenge og sover ekstra mange timer om dagen, men etter hvert så begynte jeg å tro at det var sånn jeg bare var. At jeg har begynt å bli ungdom i en alder 18. Men derfor så ble jeg litt sånn, ja vel, kanskje jeg skal sjekke meg for jernmangel, vitaminmangel, mangel, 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 for det her skal vekk. Ingen av de var positive heller, så da kom det jo ikke noe vei med det. Den natta svetta jeg noe sjukt, altså jeg nærmest lå i en dam av svett. Hadde aldri skjedd med meg før. Det har vært litt sånn annen hver dag på skolen. Egentlig så orket jeg ingen av dagene, men jeg tenkte jeg må dra på skolen, for jeg kan ikke få for mye fravær. Den morgenen etter jeg hadde svettet, så ringte jeg pappa og sa liksom det da. Og at jeg hadde vært lite på skolen og ikke orket så mye og sånn. Og hadde han bare, det er syke som spiller deg, puss. Du er egentlig ikke dårlig, du bare later som du er dårlig. Jeg går da i smerte opp av senga med den latsomsjuken jeg har. Går opp, går mot speilet, og så stopper jeg fort opp der og ser at øynene mine, de er gule, de lyser gult. Og det her jeg begynner å bli bekymret og tenker bare, nå er det min tur til å kapitulere, nå er det jeg som skal dø. Det verste jeg tidligere har vært borte, jeg er liksom en omgangssjuke, og så kommer det her. Det var uringult, og det eneste jeg har vært borte før som er lignende sånn, er gulsot. Og det var jo akkurat det det var, altså. For å si det sånn, så ringte jeg ikke pappa da. Jeg ringte til mamma i håp om litt mer sympati. Hun sier at det tydeligvis er noe som er egentlig veldig alvorlig i fordøyelsessystemet. Så jeg drar rett til legen for å skippe køen, kommer rett inn. Med en gang så trodde de at jeg hadde gallestein, sånn 60 år gamle mennesker her. De måtte ta flere tester, de tok sånn i øya, øre, munn, sånn normal greier, ikke sant? Begynner å massere meg litt på magen. Det er sånn, jeg må nok se litt på andre siden også. For jeg er ung og dum, ikke vært så mye hos legen. Tenkte, ja, jeg masserer meg litt på ryggen, deilig det. Og så kommer jeg og sier sånn, ja, dette er bare en vanlig test vi alltid tar. Med en gang da tenkte jeg bare, ja, ok, dette er ikke ryggen, dette er nok rumpa, ja. Yes, greit, fint. Klær av meg. Rett opp med den fingeren opp rumpa der. Kjenner seg litt rundt, får kjenne en kul. Det var tydeligvis ikke så bra. Og siden de kjente den kuren, så er det jo flere som må drive og kjenne på den kuren videre. Yeah! Nå mange blodprøver og fingre og alt som hadde vært så mulig å ta ting og bli hva gjort. Så bare hadde jeg lyst til å dra hjem og slappe av og sove, men da forteller hun meg at jeg skal på sykehuset. Ok, vi snakker sykehus, ja. Ok, da ringer jeg jo mamma og sier det, og da kommer hun, og da blir det sånn, det går bra, Caroline, går bra, Caroline. Folk sier det går bra, da blir jeg sånn der... På måten både mamma liksom kommer sånn, det kommer til å gå fint, og hun dame bare, det kan være det og det og det og det. Jeg bare... Hvor mange timer er det snakk om at jeg skal leve igjen nå, egentlig? For å ikke gjøre noe bedre da, så kommer du med den kommentaren. Hvis det blir for ille, så må du bare ringe 113, så kommer de og henter dere med en gang. På sykehuset så ble det flere tester, flere fingre i rumpa, flere sprøyter her og her, og jeg fikk sånne ting her. For de tilfellene jeg skulle operere, så måtte jeg jo ikke spise i tillegg. Så kom den flotte spørsmålsrunden. Jeg tenkte sånn, ja, hvor bor du? Det er liksom et vanlig spørsmål. Nei, da har du hatt sex i Sør-Afrika. Og jeg bare, hvorfor skulle jeg hatt sex i Sør-Afrika? Hva er det for noe spørsmål? Og så kom jo haug på haug på haug med haug med sånne kleine spørsmål. Og mamma bare, jeg tror jeg kan gå ut nå. Jeg sa, så kan dere snakke litt. Jeg trodde jeg hadde HIV og AIDS eller hva som helst, måtte jo ta og bare forsikre seg for alt at det ikke var det det var. Det var jo ikke det. Jeg har jo ikke hatt sex i Sør-Afrika. Og så er det den kuren, det er egentlig det morsomste av alt, fordi ja, dere må bare få med dere det. To på legekontoret som sjekket meg tok en sånn inni der. Hun på sykehuset også. Jeg var litt vant til å få den fingeren opp i rumpa nå egentlig. Helt grei følelse, og
Ja, finger opp i rumpa. Ja, fått det før. Jo, på sykehuset kjente også den kuren, så da måtte jeg ta videre flere tester. Det blir veldig plottist tiss. Mye tiss og bæsj opp i rumpa nå. Ultralyd var den første testen jeg skulle ta, som man ikke trenger å ta bare når man er gravid, som jeg trodde før. Den ene legen tok meg ut på gangen, så sier han, ja, nå kommer det snart en lege og skal ta deg videre. Og så kommer den legen, han tar meg ikke i hånda eller noen ting, jeg bare hører bakfra en stemme som sier hei. Og så bare tar meg videre, så er det en sånn mørk mannstemme. Jeg blir jo sykt paranoid og tenker sånn, å, det her er sykt typisk film at man bare blir bortført på et sykehus, at noen bare har kledd seg som en lege. Men det skjedde ikke da. I hvert fall inne på ultralyd, så kommer det en dame og hjelper å kle av meg og sånn. Tar et håndkle over puppene mine, og så går hun ut. Så kommer det en mann inn, det er han legen som skal drive og teste meg. Han tar litt sånn der gelé på den der stikken sin, og begynner å dra den rundt på magen sin. Ser at leveren er litt oppblåst. Skal dere ta den stokken litt videre. Det som gjør det her enda mer morsomt er at dere kan se for deg at mamma sitter i hjørnet litt sånn tilbaketrukken og bare ser på hele situasjonen. Ja, ja, ja. Så han sjekker meg ferdig og skal ta den greia seg sånn. Og da klarer han å rive med håndkle. Flasher opp puppa. Og han blir helt sånn, sorry, unnskyld. Yeah. Han gikk ut, litt oppblåst lever, det var det. Så det begynte å bli ganske sent, og de kunne ikke ta flere tester. Jeg trodde jeg var ferdig med å ta undersøkelser og skulle få svar når dama kom inn på morgenen etter. Men da kommer hun inn med en sånn flaske med en svært spisstupp, og bare sier at jeg skal legge meg på siden. Skrur den inn, og sprøyte deg. De må ta et sånn kamera inn i rumpa, da må det ikke være noe bæsj der, så de må sprøyte inn noen bæsjmiddel, sånn at det bæsjet kommer ut. Bare ligg her, akkurat sånn, i noen minutter, helt til du kjenner at du må trøkke bæsjet. Og så går du på do, og så bæsjer du, og så kommer jeg inn igjen. Yay! Jeg trodde det bæsjefortmiddelet liksom hadde funket, og jeg tenkte bare sånn, er det her følelsen av at jeg må bæsje? Ok, jeg tror jeg bare går og bæsjer, egentlig. Så kommer det egentlig ikke så mye, det kommer mest ut til hvite gugga. Og da tenker jeg bare, shit, er det masse bæsj inn der nå, så jeg har gjort det der feil? Tør jo ikke å si frem at jeg har gjort det feil. La meg i senga, og lå der kanskje sånn 10 minutter og ventet på at du dame skulle komme inn. Her kommer historien om plottvistet, og den morsomste historien. Kralla ned til undersøkelsesrommet, døra blir åpnet. Bam! Kjekk mannlege! Tar den i hånda, ser den i øya, smiler litt sånn kleint, og tenker bare, hei, gleder meg til du skal kikke meg i rumpa. Nå står det en dame ved siden som bare skal stå der. Det skal liksom føles litt mer betryggende at det er en dame som... De gjør jo ikke det. Så blir jeg henvist i sånn skifteforheng. Der er det en stol med en bukse oppå. Jeg tar opp buksa. Ser at det er svært høl i skrittet. Og så begynner jeg å tenke sånn, skal jeg ta med truse? Fordi det er jo litt rart å ikke ha på seg truse i bukse, men hele poenget er jo at de skal sjekke inn i rumpa, så jeg må jo ha med truse. Så jeg tar av meg truse, og tar på meg buksa, går ut igjen. Han ber meg sette meg ned, spre beina opp. Setter meg ned, spre beina opp. Føles som jeg har på en vanlig bukse, med litt sånn luft i skrittet. Han ser jo rett inn i alt. Det var veldig rart, egentlig. Jeg ville bare ut, jeg ville bare ut, få det ferdig, tenkte jeg. Så mens han mannen driver å ta på middel på det kamera, så kommer jo dama og bare tar tak i hånda mi. Først så stikker han fingeren inni for å kjenne om han kjenner den kul, og det gjør han jo. Så da er det en grunn til å ta et kamera inn der for å sjekke. Så bare stakk jeg rett i rumpa, og det var jo egentlig ikke så vondt. Og så sier han, ja nå kan det gjøre litt vondt, nå kommer det en sving. Og jeg bare, ja vel, hvor vondt kan det egentlig være? Og så bare, aaaah! Det var så sykt vondt! Det var helt sykt vondt! Det føltes ut som en mageknip og sånn rumpeknip. Utrolig intenst, utrolig lenge. Hun damen har fått så vondt i hånda, for jeg bare knøyt til. Og beina mine, ja, det her er ikke bra for YouTube. De bare kneiper som jeg aldri hadde knipet. Jeg tørte jo ikke å se på hele den situasjonen her, så i tillegg så hadde jeg øya igjen, som gjorde det kanskje enda mer rart. Jeg kniper, strammer alle muskler i kroppen og har igjen øya, mens en mann stikker et kamera inn i rumpa mi, og hun andre står og holder meg i hånda og ser på det hele. Spør hun dama om det går bra? Ja, jo, det går ikke helt jævlig vondt bra. Så tar han ut kamera og sier at han ikke så noen ting. Da er det antageligvis i det andre hølet, så han var på vei til å stikke fingeren inn i det andre, og da bare, jeg har jo gitt tampong, jeg har mensen, jeg. Jeg ble helt gæren i tankene når jeg kom på det, og jeg måtte tenke dritfort, fordi jeg var i en klein situasjon, og nå måtte jeg gjøre den enda kleinere ved å si det her, da. Så jeg ble litt sånn, ikke, du kan ikke gjøre det, jeg har gitt tampong. Ah, nei, jeg var veldig, veldig klein. Det var litt vondt inni meg, hvor kleint det er. Men nå har jeg erfart det, og nå er det ikke kleint neste gang. Jeg sier at jeg har gitt tampong, og da sier han, åja, men da var det nok det vi kjente hele tiden. Yeah! Og de fingrene jeg fikk i rumpa, og det kamera, og den ubehagelige følelsen jeg hadde, kunne blitt unngått hvis jeg hadde spørt om jeg hadde hatt mensen og tampong i på forhånd. Er ikke det sånn normalt spørsmål, kanskje ikke, kanskje jeg burde sagt egentlig. Så jeg gikk inn i det kabinettet og skiftet til vanlige klær. Tok han i hånda, og han smilte, og jeg bare så i øya at han bare tenkte, hun er dum, det er kleint. Jeg tenkte det, at det var kleint da. Han tenkte sikkert bare, han gjør jo sikkert det hver time han. Gikk ut følelse som tidenes walk of shame. Det var jo, jeg var jo idiot. Hvorfor sa jeg ikke at jeg hadde hatt tampong i? Men en gang jeg kommer tilbake fra den undersøkelsen, så finner jeg ut at det er kyssesyken jeg har. Så da hadde jeg det i noen måneder.
Og så var det rustig, og så var det eksamen, og så var det sommerferie hvor jeg bare, Og så var kameraet mitt ødelagt, så mikrofonen min ødelagt, og så nå er jeg her da. Det var denne historien her. Jeg vil gjerne høre om deres kleineste historie i kommentarfeltet, fordi jeg elsker kleine ting. Er det bare meg som liker det, og bare litt sånn ubehagelige følelser? Det er veldig morsomt. Det er noe mer. Kommenter. Jeg kommer til å ha en Q&A snart, tror jeg. Fordi nå er det jo sjukt lenge til sist, så da må jeg nesten bare fortelle litt om livet mitt. Jeg håper dere likte å høre på den bablingen her. Snakkes vi. Ha det!